Det er ikke bare kommunestyrer, bystyrer, fylkesråd som velges om dagen, det er også kirkevalg. Og nå i valgkampinnspurten går diskusjonen høyt blant kirkens tillitsvalgte om hvordan det hele gjennomføres og om det er verdt prisen. Valgdeltagelsen ved forrige valg i 2019 var på 12,6%, og opp mot valget nå har avisen Dagen sjekket prisen for det hele, 70 millioner kroner, som du mener tilsvarer lønn til 100 prester for et år. Arve Juritzen, medlem i Oslo Bispedømmeråd og kandidat på nominasjonskomiteens liste til kirkevalget. Alt for mye penger, men er ikke demokrati verdt prisen? Jo da, og det er en utregning med pressen, heller ikke min, det er også avisa sist. Men det er klart, et valg som har 12,5% i oppslutning, og som valgforskere sier ikke er legitimt valg, det er det jo mye å bruke 70 millioner kroner på. Og så er det et større bilde her enn bare pengene også. Dette handler om kirkedemokratiet. Det handler om hvordan kirken utvikler seg, og det er der jeg er motstander nå av den veien vi har gått med å få politiske, altså kirkepolitiske partier. Det føler jeg tar oss vekk fra menighetene, vekk fra der hvor gudstjenestelivet leves. Så dette handler både om penger, men også om hvordan kirken skal organisere seg fremover. Kristin Gunnleksrud Raaen, du er leder i Kirkerådet og kandidat på Åpen Folkekirkes liste. 70 millioner for et valg som 12% var opptatt av sist. Er det god pengebruk? Demokrati koster, og vi bygger opp demokratiet. Vi ønsker å få opp valgdeltagelsen og gjøre dette så enkelt som mulig. 70 millioner er mye penger, det er ikke bærekraftig over tid, og vi ønsker å få ned kostnadene. Men vi ønsker også å bidra til at så mange som mulig stemmer ved kirkevalget, fordi vi vil at så mange som mulig skal ha en opplevelse av å høre til kirken og være med å påvirke hvilken retning kirken skal utvikle seg i. Men hvorfor er det viktig? Hvorfor kan man ikke gå bort fra denne litt nyordningen da, etter stat-kirke-skille med at man nærmest skal ha politiske valg da, og til hvem som skal være kirkens fremste tillitsmenn og kvinner? Ja, det handler om to ting. Det ene handler om at vi ønsker at flere skal engasjere seg, først og fremst i arbeidet i menigheten lokalt, men det å stemme ved kirkevalg er også en måte å engasjere seg på. Før var det de få som gjorde det på kirkekaffe etter gudstjenesten. Og når det gjelder lister, så handler jo det om å få opp og frem i lyset den uenigheten som har ligget der hele tiden, og hva folkevalgte er opptatt av. Og jeg er gjerne med på å diskutere både pengebruk og hvordan vi organiserer dette, men det er viktig at så mye som mulig av dette skjer i det åpne, og at det engasjerer så mange som mulig. Ja, Juritzen, vi har jo fått gjennom disse kirkevalgene fått vite mye mer om forskjellige grupperinger i kirken da. Ja, har vi det? Jeg er ikke så sikker på at den veksten vi ser nå i administrasjon, i å flytte makten i kirken nå langt utenfor der kirkelivet leves, til noen politiske grupper som ikke da på en måte skal svare til noen andre enn seg selv. Jeg tror ikke det er veien kirken skal gå. Vi trenger ikke mer byråkrati. Vi trenger ikke flere nye organiseringer av kirken. Så demokrati har blitt til byråkrati? Jeg var på kirkemøtet og gikk opp og sa at det er for mye demokrati i den norske kirke. Litt flåsete. Det jeg mente å si, eller lå til grunn, var at det er feil demokrati, og man driver nå og bygger dette enda større. Vi må sørge for at mest mulig av pengene til kirken, som kommer til å bli mindre i årene som kommer, går til gode gudstjenester, går til å lage et tilbud så folk enda flere bruker kirken, og det får vi ikke til ved å flytte makten nå til noen organisasjoner. Og så er det en ting til som jeg har lyst til å si, at det vi har sett allerede med dette kirkepolitiske demokratiet er at frontene i kirken blir enda hardere, enda tøffere. Retorikken er enda mer ubehagelig. Kirkemøtet nå i høst var ikke noe hyggelig sted å være, og vi så at kirkepartiet nå hadde øvd inn hva de skulle si, hvordan de skulle gjøre det, så da er vi tilbake at vi også i kirken får den politiske retorikken. Det behøver vi ikke. Du slapp ikke pennen, men du mistet den her. Men økt polarisering er et resultat? Jeg er ikke enig i det. Jeg har vært i kirkepolitikken i snart 15 år, og polariseringen den har vært der, og den har vært sterk hele tiden. Det som er forskjellen på da og nå, det er at nå skjer det i det åpne, og folk kan følge med på hva uenigheten handler om, og bidra til å stemme på dem man er enig med. Før foregikk dette i det skjulte, og jeg er tilhenger av åpenhet. Men argumentet til Juritzen om at det skjer
skjer noe med kirken også når du får et valg og du får grupperinger? Er du enig at det gir en annen dynamikk enn dere da så tidligere? Ja, men jeg er ikke enig at det handler om byråkratisering. Det handler om å bruke penger også på folkevalgte, fordi vi har nå ulike grupper og er villige til å bruke penger på det. Og det er ikke det samme som å øke byråkratiet, men ellers er vi helt enige i det. Nei, jeg er ikke helt enig, for jeg er helt uenig med deg at dette skjer i det åpne nå, for det tvert imot, det skjer i det lukkede rom nå. Disse politiske gruppene skjer ikke i det åpne, nå sitter de et eller annet sted langt utenfor kirken og gjør sine vedtak og gjør sine programmer og styrer altså kirken langt utenfor kirken. Det er ikke i det åpne, det er å ta makta feil vei i kirken. Jeg vil ha den til dit hvor kirkelivet leves. Nå klokken 15 så ble forhåndsstemningen avsluttet, og så kan folk gå til 2700 forskjellige lokaler på søndag og gjøre det unna. Og mandag, hvordan ligger det an? Jo, det er rekordhøyt. 91 000 har avgitt forhåndsstemme. Ved forrige valg for 4 år siden var det 36 000. Så dette, det at man kan stemme digitalt, det har økt veldig. Og så er vi veldig spent på det endelige resultatet. Hjelper det, jeg var litt kort tid igjennom, men hjelper det litt, Juritsen, at det er ikke en tredobling? Ja, vi får se. Det er klart at nå har vi kirkepolitiske partier med ansatte valgmedarbeidere, som betyr at om et digitalt valg, så er det lettere å påvirke. Så dette er veldig spennende. Jeg håper vi får gode resultater. Jeg vil oppfordre alle, det er vi helt enige om. Gå og stem og bruk stemmeretten. Men jeg er ikke så sikker på at denne digitale løsningen med partiene skape mer demokrati. Arve Juritsen, medlem i Oslo Bispedømmeråd, som gjerne hjelper til, og Kristin Gunnleikser Råum, leder av Kirkerådet. Takk skal dere ha.